Jeg synes det er så gøy at vi har en sånn forfatter her i Norge, som skriver så utrolig fine scener om menneskelige relasjoner. Det liker Arne Lygre veldig, veldig godt. Kort fortalt så handler meg nær om en kvinne som opplever at mammaen hennes dør. Det er en kvinne som er uten barn. En kvinne som ikke har så nært forhold til sitt søsken. Så hun står ganske alene. Og det er også en kvinne som har en mann, som hun har hatt over lengre tid, som hun ikke helt føler at hun får til å leve sammen med. Og prøver da også å finne den type kjærlighet i en annen tilfeldig mann som hun møter. Så dette er et menneske som virkelig er på jakt etter et bånd. Og reparere brutte bånd med noen andre. Regissøren som skal iscenesette dette er jo selvfølgelig Sigrid Strøm Reibo. Som jeg håper er kjent for mange. Hun har blant annet satt opp Som du vil, her på hovedscenen på Nationaltheatret. Så i denne forestillingen så skal jo to veldig forskjellige uttrykk møtes, sånn som jeg ser det, og det er noe som gjør denne forestillingen her ekstra spennende. Arne Lygre har jo et veldig nedstemt språk. Det er veldig naturlige, liksom rolige situasjoner mellom ofte to mennesker eller tre. Og det her skal da i scene settes av en regissør som er kjent for store, kraftige, særs fantasifulle uttrykk. Her kan veldig mye spennende skje. Dette blir et helt nytt møte, og det kan åpne hans tekst på en veldig spennende måte for publikum. Så kom og se.